Jeg heter Shifri. Jeg jobber med matte, og jeg får hjelp i naturfag. Og andre fag som jeg ikke er så veldig flink i, og ikke får hjelp i hjemme. Men jeg var Mokhtar. Hva kan du ha på borta? Kjære da er det god sted. Skolka i Sødibet. Fremål er sapt i engelsk. Jeg er litt med, og kom hit for å bli med skolen og få en fantastisk utvikling. Jeg heter Mohamed Abdurrahman. Hva jeg synes om dette er et fint sted man kan gjøre matte og sånt for å øke forståelse. Det er mye jeg har vært sikker i. Jeg kjenner til Hojogen i Ligaab i Hisabta. أني محل أني سعد الشيخ محمد ما شاء الله وجوه يعني هنا واحد تفضل بيعرف كل الناس صح؟ يا يا أو لارا في سامبل في شيلي فاي. يا. فاهترو. مونا. يا. ودو أتر. نيمو. Jeg heter Nima, og jeg er her for å gjøre lekser. Jeg får hjelp her, det jeg ikke får hjelp til hjemme. Og i tillegg får jeg ganske mye hjelp til matte og litt i naturfag. Ja, bra. Salam alaikum. Jeg er Abdel Hafid, og jeg er her for å lære. Lære mange ting. Ulike fag og ulike ting. Takk for meg. Ja. Hei, jeg heter Said. Jeg er her for å lære. Og jeg synes at det er veldig bra. Ja. Ja, jeg heter Mohamed, og jeg er her for å øve til eksamen. Maga Agus, det her med noe sikkert her. Maga Agus, det her med Abdelkarim Mohamed Sida. En haruntan, arurta tjogad, hva heter? Haruntan, arurta, ja, laga awliya, en... dertsiga ay ka soo qaataan iskuulka oo inaba taxoog la ka qabeen ku qabeen markii hore ee gormo la asaasay adiga se maxay tahay hawshada anigu waxa kamid ahay waalidinta ciyaalkoodu meesha ay ka faa'iideystaan waqtiga la asaasana sida uu sii fogaa waa waqti aad u gaaban oo aan laba bilood iyo saddex bilood inta ka dhaxaysa meelahaas inay taan u maleynaya okay maxaa dhigay waalidinta kale ee reer Daramen waalidinta waxaan dhihi lahay ha ka faa'iideysteen Janiskan oo ah mid nasiib wanaaga oo ay heleen caruurteennu waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iideystaan waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa inta roobda ayaa biyo la doogtaa.